gå till mot Jon Arne Riise. Velkommen hit. Takk for det. Herlige bilder å se på, for deg også. Ja, jeg får jo frysninger når jeg ser sånne skåringer. Du hadde jo en kamp forrige uke, hvor du spilte da med noen som heter Liverpool Legends. Ja. Og dere var i Australia og spilte en kamp. Hva er Liverpool Legends? Det er jo tidligere spillere som har gjort bra for klubben, samles og reiser rundt om i verden, og vi gjør mye veldelighetsarbeid, men møter jo selvfølgelig supporterer rundt om i verden. Hva slags spillere bortsett fra deg var som var med? Ja, det er jo Steven Gerrard, Jamie Carragher, Ian Rush, John Aldridge, Bruce Klubberar. Hvordan var det for deg? Disse er jo eldre enn deg, mange av disse. Ja, det håper jeg innerlig. Det blir jo sånn at det var bare jeg og Gerrard som fremdeles er aktive. Men siden vi hadde fri, så fikk jeg lov å være med. Og for en liten gutt som meg som kommer fra Hessa, liksom, i Ålesund, til å stille opp og handshake og klemme de gutter der, det er jo, hva skal man si, man tror ikke det er sant. Det er en guttedrøm. Men samtidig så tyder det på at jeg må ha gjort noe riktig i karrieren min for å bli invitert hit. Og dere vant? Og vi vant 4-0, og vi lekte jo egentlig med dem. Du er jo nå i noe som heter Delhi Dynamo. Ja. Som er et indisk lag som du spiller for. Og det betyr at du må bo i India. Jeg kan vel si at sesongen var jo bare i 4 måneder, så det er veldig kort. Men du bor på hotell, hele laget bor på hotell. Og jeg kan med på han opp hjertet si at det var den tyngste perioden i min karriere. Jeg elsker å kødde, jeg elsker å farte rundt, og jeg har jo nesten ADHD, ikke sant? Jeg har energi opp til ørene. Mens der blir jo sittende på hotell. Det er lange avstander, og jeg satt vel 19 timer på rommet mitt i døgnet på hotellet. Men du, når du sitter der på hotellrommet, som du sier 19 timer i døgnet, blir du mørk? Jeg sleit veldig. Kona var der første 4 ukene, men jeg sendte henne hjem, for det var ikke liv for henne der nede. Og da var jeg 6 uker alene, eller sånt. Og det var nesten på grenser til at jeg ble depressiv. Du har jo 2 år igjen. Nei, denne kontrakten. Unnskyld, du har 1,5 år igjen av denne kontrakten, som er et 2 år lang kontrakt. Tenker du å fullføre den? Nei. Du gjør ikke det. Du tok ikke det med alt jeg sa nå, at det... Nei. Nei, altså, jeg sorterer kontrakter, og det er fantastisk folk der nede i India. Altså, nå sa ikke alt var negativt. Det var fantastisk folk. De er nok folk å ta i også. Så det er fantastisk å være der med de, men det var ikke liv for meg. Og jeg er nødt til å føle meg trygg og komfortabel med livet mitt, så skal jeg trives. Og det gjorde ikke jeg. Fotballen gikk bra, ja. Gutter på laget var fantastiske. Så du reiser ikke tilbake nå, du? Jeg har sagt nei til det, ja. Men hva skal du gjøre da? Ja, si det. Sitte heller med deg da. Altså, og det er kjempehyggelig. Det er du veldig velkommen til. Ja. Men Amolta, hvordan ser karrieren altså, din? Du er 35 år, tross alt. I kroppen er nok 35, i hodet er ikke det. I passet. Nei, altså, jeg vet ikke, helt ærlig. Jeg har lyst til fotball, jeg er veldig keen på å fortsette. Kroppen er klar til flere år. Så målet er å spille fotball i 5 år til. Det er målet mitt. Du har trent, altså hele, jeg mener, du er fotball, hele livet ditt har handlet om fotball. Du har trent ekstremt hardt siden du var 12 år gammel. Da sto du opp midt på natten og begynte å trene. Jeg mener, det har vært veldig... Hva var det som drev deg den gangen? Altså, jeg hadde en barndom som var ganske tøff med en del mobbing. Det er ikke lett å komme til en ny by og ikke bare være rødhåret og fregne, men jeg var ikke så stor av meg selv. Jeg var jo hvitere enn et papirark. Og jeg kommer til en by og et miljø hvor ting er satt, og så har jeg alltid hatt en fordel med at jeg har vært god i idrett. Og når du da kommer og viser at du kan noe, da snur jo dem som allerede var der mot deg. Og det var en tøff periode i noen år der. Så du ble på en måte straffet fordi du var god i... Straffet fordi jeg var flink i noe, men samtidig så var jeg litt annerledes. Jeg har aldri vært redd for å si hva jeg mener. Hvordan mobba det da? Altså, du blir ikke invitert på hjemmefester, du blir ikke invitert på kino, du blir ikke invitert på når du skal velge lag, for eksempel på skolen, 2 lag, og folk med krykker blir valgt før deg på lag.
og du den beste egentlig, da skjønner du at det noe feil. Har det preget selvbildet ditt, tror du? Tror du at den du I dag på en måte også et resultat av den tiden der? Uten tvil. Altså...